Hei folkens, i dag så blir det en litt annerledes video. Den videoen her er faktisk starten på en serie som jeg kommer til å satse veldig mye på det året her. Som kanskje mange vet, som har fulgt meg en stund, så har jeg gått igjennom en del greier i løpet av livet mitt. Jeg har bodd i flere fosterhjem. Jeg er oppvokst med en psykisk syk alenemor. Jeg har slitt med depresjoner og angst og ADHD. Men nå er jeg 27 år gammel og har kommet meg ut av det meste. Og med den serien her så har jeg lyst til å vise unge gutter og jenter at selv om ting virker helt for jævlig akkurat nå, så vil det mest sannsynlig bli borte for dere i løpet av årene. Fordi at når man er ung, så lever man veldig her og nå. Det gjorde i hvert fall jeg. Men med litt håp og med litt tid, så vil ting forandre seg for deg, selv om det overhodet ikke virker som det kommer til å gjøre det akkurat nå. I oktober i fjor så etterlyste jeg mennesker som hadde et ønske om å dele en historie fra de var yngre, om hvordan de hadde det og hva slags traumatiske opplevelser de gikk igjennom. Men at de nå klarer å leve med det som har skjedd, de har kommet seg forbi det. Og dette vil jeg dele med dere for å vise at ting kan gå over. Nå sier jeg ikke det at de følelsene dere sitter med nå ikke er ekte. Hvis man mister noen i familien eller en bestevenn eller altså, ting setter jo spor selvfølgelig, det gjør det på meg også. Men jeg vil vise dere mennesker som har kommet over det, og som har lært seg å finne måter å jobbe på, måter å leve på, måter å bo på, til tross for at dette her har skjedd i deres tidligere liv da. I deres tidligere livet. Jeg er kanskje 27 år og burde være voksen, men til tross for mine vansker, så føler jeg at jeg henger en del år etter. Det er mye jeg synes er vanskelig. Bare med å betale regninger, hvordan jeg skal hilse på folk, hvordan jeg skal spise ordentlig, liksom sånne ting, lærte jeg i en veldig, veldig sen alder. Men jeg har et enkeltmannsforetak og har hatt det i 5 år. Jeg bor for meg selv, flyttet til en by, største byen i Norge, med sosial angst og depresjoner. Jeg skaffer meg venner, og jeg klarer å leve livet, selv om enkelte dager er verre enn de andre. Men meg som 20-åring kunne aldri klart det. Jeg har blitt mye mer sterkere mentalt og fysisk. Det har vært en lang vei å komme hit, og jeg er fremdeles ikke i mål. Men jeg lar meg inspirere, prøve hvertfall hver eneste dag. Og jeg gir ikke opp, selv om veldig mange dager så har man litt lyst til å gi opp. Men jeg har kommet til et mye, mye bedre punkt i livet mitt enn hva jeg trodde var mulig for bare 4-5 år siden. Så det denne serien handler om er da at dere har sendt inn historier til meg. Alt dette her er anonymt, og hvis dere føler for, etter hvert som denne serien utbygger seg, at du har lyst til å sende inn din historie, så gjerne send den til meg på mail. Jeg kommer også i starten av hver video å skrive et trigger warning, hva denne videoen her kommer til å inneholde, og hva slags tidspunkt i videoen de forskjellige historiene kommer, sånn at dere kan hoppe over det hvis dere føler at dere ikke er klar for å høre det. Den serien her har jeg også valgt å kalle for Løvetannbarna. Jeg selv ser på meg selv som et løvetannbarn, og løvetannbarn, definisjonen på det, er at en løvetann kan vokse gjennom alt. Den kan vokse gjennom asfalt, stein, whatever. Og betyr egentlig at uansett hva du går gjennom, så kommer du deg gjennom det, på en måte. Sånn som jeg har en ekstrem lang historie med barnevernet, på både positivt og negativt. Og med at jeg er oppvokst med en psykisk syk mamma, har bodd i flere fosterhjem, og ikke blitt behandlet så veldig bra, så har jeg fremdeles, det har blitt noe ut av meg. Og jeg klarer meg fint, jeg klarer å leve livet mitt, jeg betaler regninger og strøm, og jeg kjøper mat og klær og liksom sånne ting. Det trenger ikke nødvendigvis være at man har den beste jobben, eller de mest mulig penger, men det handler om at du klarer å fungere, og det vil det si å være et løvetannbarn. Så det er dere som skriver til meg nå, dere er løvetannbarn, og det er derfor jeg har lyst til å kalle serien min for det. Dette er en jente på nå 28, men hun skriver om da hun var 18. Hvor det står: «Jeg vil gjerne dele min historie med deg, som du gjerne kan dele med følgerne dine. Jeg følger også med på videoene dine, og vil bare si at du gjør en kjempegod jobb med å lære barn og unge ulike ting. Jeg synes det er så viktig å sette lys på blant annet psykisk helse, og det å ha det vanskelig, da det er så tabubelagt, og barn og unge kanskje ikke helt vet hva de skal gjøre, og tror det aldri vil gå over. Her er litt av hvordan min barne- og ungdomstid var. Jeg var deprimert og hadde sosial angst,
Jeg ble mobbet på barne- og ungdomsskolen, og hadde det mildt sagt ganske fælt. Jeg begynte å selvskade etter hvert, da jeg fant ut at dette var en bra måte å håndtere smerten som kom innenfra. Men jeg kom ikke ut av den vonde sirkelen, og måtte ha hjelp til å håndtere følelsene mine, og få snakket med noen profesjonelle om dette. Moren min tok kontakt med helsesøsteren på skolen, og jeg fikk time hos henne ganske fort. Jeg snakket med henne om hvordan jeg hadde det. Jeg gråt og fortalte at jeg hadde begynt å skade meg selv. Hun tok raskt opp telefonen og ringte til BUP, barne- og ungdomspsykiatrien. Der jeg ble henvist til en terapeut. Jeg gikk i terapi en stund, både i gruppe med andre ungdom som sleit og samtale med terapeut alene. Jeg var 18 år på denne tiden. I disse timene fikk jeg verktøy og hjelpemidler som hjalp meg gjennom dagene. Jeg visste hva jeg måtte gjøre hvis selvskadetrangen kom, og jeg visste hva jeg måtte gjøre hvis jeg var veldig lei meg. Det å stå fast og ikke vite hva man skal gjøre er tøft, men det første og modigste valget du gjør er å få hjelp. Etter hvert som tiden gikk, gikk det flere dager uten skadingsperioder, og jeg var også mer bevisst på gode ting som skjedde i løpet av dagen, som igjen lettet litt på trykket. Sånn fortsatte det med samtidig samtaler med terapeut ukentlig, og det ble bedre og bedre for hver dag som gikk. På et tidspunkt tidligere trodde jeg helt ærlig at jeg aldri kom til å få det bra igjen, at jeg var nødt til å ha det sånn jeg hadde det, eller at jeg like gjerne kunne vært død. Helt grusom tankegang. Nå, 10 år etter, har jeg det veldig bra med meg selv. Jeg har så klart dårlige dager, men alle har jo det. Nå vet jeg hvordan jeg takler motgang og tunge tanker, og jeg ser på livet ganske så annerledes enn før. Det jeg ønsker å si til de unge følgerne dine er, husk at dere er unge og har hele livet deres foran dere, og veien blir til mens man går. Snakk med noen som forstår deg, og finn ting i hverdagen som gjør deg glad. Det kan være så små ting som den kaffekoppen om morgenen, eller den sjokoladebiten onsdagskveld. Du har det ikke sånn som du har det akkurat nå, hele livet. Det er ikke mulig. Du kommer til å vokse, tilegne deg kunnskap, få erfaringer, nye relasjoner, nye opplevelser, og det kommer til å gå bra. Bare husk at du ikke er sykdommen din, hvis du har blitt diagnostisert med en sykdom. Du er deg, og du er verdifull. Ikke mist håpet og tro på at det går over, for det gjør det. Tro på meg, fordi jeg tror på deg. Takk for meg. Jeg synes denne mailen her var veldig fin, og det virker som denne jenta er veldig reflektert. Tusen hjertelig takk for at du delte denne historien her. Den er jo veldig lik min egen. Jeg også drev jo litt med selvskading, og synes at det var veldig, veldig vanskelig. Og det er litt det jeg mener, det som hun sier, at når man er ung, så tror man at man kommer til å ha det sånn man har det akkurat nå, for alltid. Men kroppen utvikler seg, og som hun skriver også, du får nye relasjoner, du får deg en jobb, nye venner, og ting vil forandre seg. Problemene du går med inni deg, du kommer til å se på det litt annerledes. Denne historien her er litt lengre, og dette omhandler en jente. Hun skriver: «Hei Nelly, jeg har aldri vært så åpen om min historie til noen utenom noen få nære relasjoner. Jeg skriver ganske langt fordi det er vanskelig å formidle seg kort når det blir så mye. Enda nå har jeg forkortet historien veldig mye, men jeg håper du vil lese den. Jeg gikk fra å være helt på bunn i 9 år, til å ha ting på stell og ha det veldig bra den dag i dag. Jeg skriver veldig rotete da jeg skriver om sånne ting, for ting er veldig rotete i hodet mitt angående alt. Men hvis du vil videreformidle, så skriv om og ordlegg meg bedre. Haha, du har min godkjennelse til det. Jeg kommer ikke til å skrive om. Jeg føler den, for å si det sånn. Jeg er rot i hodet selv. Og det å formidle en historie fra hele livet ditt er ikke lett å gjøre kronologisk. Så jeg leser den som den er. For det er deg, og det er din måte å uttrykke din historie på. Det er det som er viktig her. Alt startet da jeg var 12 år. Det ble starten på et tøft liv for min del. Min storesøster hadde vært ut og inn av psykiatrien i mange år, og i 2009, da jeg var 12 år, tok hun livet sitt. Familien vår gikk i grus. Mamma var til stede i huset med oss, men ikke psykisk. På den tiden var det min andre storesøster som tok mest vare på meg, og jeg begynte allerede der og måtte klare meg selv. Jeg ble den som hele tiden måtte holde meg oppe og fungere fordi moren min ikke gjorde det. 2 år senere, rett før jeg skulle starte på ungdomsskolen, så hadde mamma begynt å bli friskere og mer seg selv igjen, og da falt kroppen min sammen. Da hadde jeg holdt meg så lenge oppe, så da det ikke var nødvendig lenger, så falt jeg sammen psykisk. Sommerferien før skolen startet skulle jeg ned til bestevenninnen min som bodde rett overfor meg. Imellom oss var et asylmottak. Jeg ble voldtatt på vei til henne. Det asylmottaket lå rett over veien der jeg bodde, så jeg måtte daglig gå forbi det stedet hver gang jeg skulle til og fra skolen og generelt skulle noe. Jeg ble hele tiden fortalt av en gutt som bodde på asylmottaket at jeg måtte passe meg, for voldtektsmannen min var ute etter meg. Da visste han gutten heller ikke at jeg allerede var blitt tatt.
men han var fortsatt ute etter meg. Jeg ble forfulgt flere ganger, og en gang måtte jeg løpe fra han. Hjem og låse alt som var av dører og vinduer. Det holdt på i litt over ett år. Jeg ble skikkelig psykisk syk. Jeg begynte å skade meg selv. Jeg prøvde å ta livet mitt en gang, og jeg ble innlagt på psykiatrisk. Jeg var hele tiden inn og ut av psykiatrien, men jeg ble aldri fornøyd med mine psykologer, så jeg sluttet og byttet psykologer hele tiden. Akkurat sånn som jeg gjorde. Etter to år så fikk jeg høre at mannen som voldtok meg hadde blitt kastet ut av landet fordi han hadde voldtatt flere. Jeg kunne endelig slappe av litt mer, men frykten var der daglig uansett. Og jeg var veldig sensitiv den dag i dag med utenlandske menn som var ifra hans land. Hvis jeg var alene. Jeg ble en helt annen versjon av meg selv. Jeg ble voldelig, jeg kunne slå og sparke når det klikket som mest. Jeg skadet meg selv ekstremt, jeg ville bare dø, det var alt jeg ville. Hele 10. klasse var jeg nesten ikke på skolen. Jeg klarte ikke. Kjæresten jeg hadde ble bare et drittforhold fordi jeg sleit så. Ikke klarte å kose, ikke klarte jeg sex, ingenting. Alt ble ødelagt. Jeg gjorde så han ikke hadde det bra, og han gjorde så jeg ikke hadde det bra. Så heldigvis tok det slutt. På videregående hadde jeg kommet meg mer opp, trodde jeg. Jeg begynte å sette mer pris på ting, begynte å bli mer meg selv igjen. Selvmordet til søstra mi begynte å bli en stund siden, og det hadde jeg blitt vant til, funnet en måte å leve med. Voldtektsmannen min var ute av landet, og jeg hadde ikke blitt forfulgt mer. Asylmottaket ble også lagt ned, og jeg fikk overbevist mamma om å flytte fra huset vi bodde i. Alt for mye traumer lå i det huset. Jeg gikk jevnlig til psykolog, og denne gangen til en psykolog jeg likte og som ga meg svar. Jeg fikk diagnosen deprimert og PTSD, posttraumatisk stresssyndrom. Jeg begynte å leve livet. Jeg begynte å gi faen. Jeg klarte å ha det bra fordi jeg hadde rett og slett gitt opp livet mitt. Jeg dreit i hva som skjedde. Jeg dreit i konsekvenser. Jeg var blitt singel og ble en såkalt bad girl som gjorde masse rart. Aldri på bekostning av andre, kun meg selv. Jeg hatet meg selv. Jeg hatet utseendet mitt, kroppen min, personligheten, alt. Jeg fikk en spiseforstyrrelse og ble veldig tynn. Jeg eide ikke matlyst og kastet opp ufrivillig etter mat fordi jeg ble kvalm. Så jeg hadde vel ikke fått det så mye bedre allikevel. Jeg la bare lokk på alt av følelser. Det var min måte for å klare å overleve dagene på. Videregående gikk, og i mellomtiden blandet jeg meg bort i flere gutter og folk jeg ikke skulle ha blandet meg bort i, som gjorde at jeg i hvert fall ikke ble noe friskere i psyken, og som har ødelagt veldig mye av synet mitt på gutter i dag. Men jeg ble tiltrukket av farer, fordi jeg fortjente ikke noe bedre, syntes jeg. Og jeg dreit i livet mitt. Jeg fikk fullført videregående med karakterer som var midt på treet. Lærlingstiden min startet. Jeg begynte å jobbe i butikk, og livet begynte på ekte å bli bedre. Jeg satte pris på jobben min. Jeg jobbet veldig mye og fokuserte på det. Jeg gikk til psykolog, og ting føltes bra i lengden for første gang på flere år. Når jeg gikk inn i mitt andre år i lærlingstiden, så fikk jeg meg kjæreste. Og jeg begynte å se for meg en fremtid. Det å få samboer, en familie, barn og så videre, var noe jeg plutselig gledet meg til. Jeg har alltid ønsket meg barn, og gledet meg til å bli mamma. Men det klarte jeg ikke å ønske da jeg var psykisk syk alle de årene. Året gikk med han, men forholdet vårt ble ganske turbulent på slutten. Jeg fikk tilbakefall på psyken min, og han fikk det også tøft. Vi gjorde det slutt, og noen dager senere tok han livet sitt, og bam. Der satt jeg med en skyldfølelse, og var overbevist om at jeg hadde drept han. Jeg falt rett tilbake. Familien min sa jeg måtte skaffe meg hjelp tvert. De vet hvor langt nede jeg var før, så de ville skaffe meg hjelp før jeg endte opp der igjen. Jeg prøvde å få hjelp, men ettersom jeg svarte nei på spørsmålet om jeg hadde selvmordstanker, så fikk jeg beskjed om at jeg var for frisk til å få hjelp. For akkurat der og da var jeg så redd for døden, fordi den var så innpå meg. Han hadde akkurat tatt livet sitt. Det gikk noen uker, og jeg ble bare mer og mer nedfor igjen. Jeg prøvde igjen å ta livet mitt. Jeg ble innlagt på psykiatrisk ganske lenge. Nå fikk jeg i tillegg diagnosen angst. Og dette ble det nye livet mitt. Fylt med angst. Angstanfall daglig. Det sykeste er at mens jeg var innlagt på psykiatrisk, så søkte jeg på butikksjefstilling på butikken jeg var lærling i, ettersom jeg var ferdig med lærlingtiden min rett før butikksjef trengtes der. Og jeg fikk stillingen. Og det var det som snudde livet mitt rundt. Jeg flyttet også ut og inn sammen med en bestevenninne. Hele livet mitt endret seg. Jeg måtte bli selvstendig, ta vare på meg selv, skulle ha et ekstremt stort ansvar for en butikk og jobbe masse. Det redda meg, tror jeg. Jeg brukte lang tid på å komme meg, og da jeg ikke var på jobb, så kom alt tilbake på kveldene og om nettene. Men jeg sto i det. Jeg hadde ikke noe valg. Dagene ble gradvis bedre og bedre, men angsten min var der daglig. Men til slutt så ble det også bare en vanesak som jeg til slutt bare måtte godta å leve med. Dette er nå 3 år siden. På de 3 årene så flyttet jeg for meg selv, og raskt etterpå fikk jeg meg en kjæreste, og det tok ikke lang tid før jeg flyttet inn til han. Den dag i dag er jeg fortsatt butikksjef. Å Gud, nå begynner jeg å gråte. Å Gud! Den dag i dag er jeg fortsatt butikksjef, jeg har en nydelig datter på 7 måneder, og jeg bor i et fint hus med typen min. Jeg gikk fra å være den ingen hadde troa på,
En jeg ikke hadde troa på. Den gale jenta som ikke tenkte konsekvenser, som bare var psykisk syk og dreit i alt, til å ha fått livet sitt på stell. I dag er jeg 23 år. Jeg vil si at mitt liv med... Åh, Gud. Jeg vil si at mitt liv ble mye bedre da jeg var 21. Jeg var veldig syk i 7 år, men jeg er her fortsatt. Og livet mitt er fortsatt tøft i perioder, og man har hendelser alltid i bakhodet. Jeg sliter med angst i tider og i perioder, men langt ifra sånn jeg hadde det. Jeg kan si at jeg har det bra. Jeg lever et godt liv. Med et liv som har vært dramatisk og vanskelig, så vil man aldri få det helt optimalt. Men man får det så bra som man kan få det, og det man fortsatt sliter med, og de tunge tidene som kommer i perioder. For dem kommer, og det vil de nok alltid komme her og der. De finner man en måte å takle på, og man lærer å leve med det. Jeg er ikke lenger deprimert, jeg har fortsatt angst, men den er svekket til de grader. Og jeg har fortsatt PTSD, men jeg har lært å takle, kontrollere og leve med det. Men det tok tid. Og jeg vet at de som står midt i det blir sinte av å høre at det blir bedre. For ja da, alle sier det. Men det kan faen ikke du vite. Det kommer ikke til å gå bra for meg. I know, jeg har hatet virkelig alle som sa det selv. Men fra meg som har sittet i så mange år, opplevd så mye, og så sier det, så stol på meg, det blir bedre. Tusen hjertelig takk for at du delte historien din. Den var fantastisk skrevet. Du er flink til å fortelle, og du er flink til å forklare hvordan du hadde det. Og den historien din ga meg håp også, og det er vanskelig å gi meg håp på sånne ting. Det er liksom ting jeg prøver på selv, prøver å finne i meg selv, men som ikke alltid er så veldig enkelt. Det er veldig lett når man er langt nede og tenker at dette her går aldri over. Men uansett om ikke det føles sånn, så er det alltid flere personer som bryr seg om deg, men som kanskje er dårlig på å vise det, og som hadde blitt ekstremt fra seg, vært i ekstrem sorg, hvis du hadde forsvunnet fra denne planeten her. Det er alltid søsken, foreldre, tanter eller onkler, besteforeldre, mennesker du har gått på skole med. Så om ting virker helt jævlig akkurat nå, så bare vit at hang in there. Ikke prøv å sammenligne ditt liv med alle andre sitt. Og med hang in there, så trenger ikke livet ditt å være rosefylt 10 av 10. Prøv å gå opp av senga di en gang om dagen. Prøv å dusje i dag. Prøv å stå opp før du egentlig vil og spise knekkebrød med avokado. Eller hva nå enn disse fitnessfolka spiser. Eller disse sunne menneskene. Men sånne små ting endrer ganske mye da. Som hun i første historien sa, prøv å finne de små tingene som den kaffekoppen på morgenen eller sjokoladebiten på onsdagskveld. Selv om jeg ikke helt vet hva jeg vil bli, og jeg er 27 år, og jeg sover mye, og er en del nedstemt, og synes det er vanskelig å gå på butikken, så prøver jeg under meg å spise jævlig digg mat hver eneste dag, selv om det kanskje ikke er av det sunne... Av det sunneste da. Jeg drikker cola hver eneste dag fordi det gjør meg glad. Så bare prøv å grav opp det som gjør deg glad der og da. Og slutt å streve etter det livet om å bli lykkelig akkurat nå. Fokuser heller på det som gjør deg litt bedre humør akkurat her og nå. Hva er det? Er det å kose med hunden eller katten din eller hesten din i låven? Gå en tur og si hei til en fremmed. Jeg håper i hvert fall at dere likte denne videoen her, og jeg håper at dere er engasjerte, og jeg håper den treffer ganske mange folk. Jeg har vært åpen om psykisk helse siden 2009, 11 år, og føler at jeg har et stort ansvar når det kommer til det, et ansvar jeg har påtatt meg selv. Jeg har en stor stemme, og for meg er det viktig å bruke den til det riktige. Kanalen min kommer ikke bare til å være fokus på mental helse, fordi jeg vet at jeg har andre som føler meg som driter i det, dessverre. Men for meg så er det viktig å redde liv og hjelpe folk. Så jeg håper denne videoen har hatt en impact på deg. Og hvis du kjenner noen som kunne trengt å høre det, del denne videoen med de. Jeg er i hvert fall veldig stolt av dere. At vi kommer oss gjennom korona med psykiske lidelser er ekstra tøft. Men vi hang in here. Og vi trenger ikke gjøre vårt beste hver eneste dag. Men husk at det er først og fremst du som skal leve ditt liv, hele dette livet her. Jeg er glad i dere. Men jeg vet også at andre er glad i dere. Vi snakkes i neste video. Jeg skal prøve å få til denne serien her 2 eller 3 ganger i måneden. Love you guys. Ta vare på dere selv og ta vare på de rundt dere. Så snakkes vi i neste video. Ha det.